Det var jo en naturlig ting å gjøre noe til deg. Jeg trodde han bare skulle kjekke på scenen. Jeg synes det en veldig naturlig ting å gjøre noe til deg. Ja, den var fin. Ja, det skal jeg gjøre. Ha det bra, Frida. Ha det. Er det Hallingspring, eller? Men spill en litt enklere låt, så Hallingene med skjønne. Bra, man. Det er med to vekk. Og to du, ja. Jeg digger den lua. Men før det så må vi sjekke ut utstyret. Åh, elegant. Det finnes bare en Torkjell Børsheim. Ja! Jeg fikk det på film! Nei! Kom igjen da! Hele poenget var jo å gjemme seg. En fot inn til. Jeg må stå litt på tåret. Jeg er på viste. Kjør på! Du må hoppe med en gang, opp og ned, opp og ned. Oi! Du er jo rå på det, jo! Det er frika! Du er jo den beste på akkurat det her, da. En ekte hoppertusse fra frikar. Du var for god på det her, du må gjøre det en gang til, og så tryner du med vilje. Hopp litt, en gang til. Du mangler et tryn. Du må tryne. Det er så lenge du kan. Ja, men det må gjøres når du hopper, da. Gjør det. Du hopper, og så tryner du. Er det neste lek? Nei, hopp, så er det du kan. Og så tryner du med vilje hvis du ikke får til å tryne ordentlig. Prøv å hoppe så lenge du kan. Helt til siste. Så vinner du to kast. Ja. Vinner du beste halvinkast neste år, så får du denne her. Det er vandrepremie, det her. Du bare setter den der, og så passer du inn til. Og så bare lar du... Der, ja. Du er jo den flinkeste på det her så langt, da. Oi! Du er faen med flinkere enn oss, sånn, nei. Jeg er sant mer! Oi, det er ikke sant. Du er den råeste på den der jumpstarteren, da. Fy faen, nå er jeg hjemme her til deg. Hva er vi hjemme nå? Best! Det var ikke et dårlig fall. Det er bra.
Ta banken! Ja da! Det var jævlig bra, faktisk! Oi, damn! Yep! Hun er jo utrolig god, da. Ja, hun var faktisk helt sykt god. Du er veldig god! Silja!